først en viktig beskjed fra denne vekas annonsør. Åsen og Øverli er en stor og solid hjørnesteinsbedrift i Sogn og Fjordane med godt over 100 ansatte og omsetning på langt over en halv milliard kroner. Det er en av få entreprenørbedrifter som kan ta opp konkurransen med de store nasjonale og sikre at vi beholder mye av de store byggeprosjektene selv i vår egen region. Ellers har de alltid vært en stor, stor bidragsyter til å støtte opp lokalt innenfor sport, idrett, kultur og lokale aktiviteter. En fantastisk flott bedrift. Hvor er jeg kommet her? Du er kommet på god knall, og det er fredag igjen, og hei og hå til alle. Og ikke minst, i dag har en liten drøm for meg gått i oppfyllelse, og fått med selveste Bjørn Jensen i studio. Okay. Velkommen. Ja, det går litt kjekt å være. Ja, jeg synes det er kommet i et godt miljø. Vi har jo allerede masse gode ideer. Ja, på, vi har pratet i 10 minutter. Jeg synes jeg kommer til mine egne. Ja, vi skal jo til med kanskje få malt ferger, dere. Ja, det var jo snakk om det. Ja, ja, ja. Jeg tenkte, hvis du kommer og spiller på trøkken-trøkk, så bare tar dere rennefart opp i dokken. Ja. Og så spiller dere mens vi maler en under. Rennefart, det er jeg vant til. Ja, du. Vi hadde vannseng i sitt tid. Rett opp i dokken. Eller gakken. Ja. Ja. Ok, skal vi se her. Vi skal presentere denne kroken. 69 ja. År Er jo ikke noen krok da. Nei, det er jo vant til verre ting her oppe. Ikke det søsken til evig tid. Ja, for du er jo ute i de traktene nå. Ja, maler låve og henger opp lysere bak kjørene. Ja, du vet at jeg var med på en forestilling her inne i seg hette ja, hva? Det var i hvert fall Vinskvetten som var noen til de var med på en forestilling på, ja, ja. På teateret her. I Førde? Ja. Ja, ja. Og manuset var så dårlig at det to trekte seg før vi kom i gang. Men da var vi her oppe en måneds tid, og da gikk vi på restaurant. Ja. Her nedi, og da var det en dame der som stod bakom disken, så jeg ble jo litt betatt av. Ja, ja. Så her går det å stige enda. Ja, så da gjorde jeg til at jeg er her nå, kan du si da. Ja, ja. Jeg har hørt du har brukt litt humor på så kjøver din av dem, at hun er yngre enn eldste låter av det, eller? Ja, nei, der er veldig mye løgne tal der, som ikke vi tenkte på. Jeg har jo en son som er 10 år eldre enn hun. Og så har jeg svigermor som er 10 år yngre enn meg. Ja. Og så har vi noen unger da, så er tre jenter etter hvert, ja, ja. 6 og 8 og 15 år, ja. Så det er en veldig stor spredning da, så. Ja. Men så jeg pleier å si, Kono er den eldste til ungeren. Ja. Jeg var jo gitt meg, men... Ja, for etter alderen på 69 her, så er sivilstatusen at du er gift for andre gang, på en måte. Ja, nei, jeg er veldig gift. Ja, ja, ja. Barn, da sa du bare ja. Ja. Så det, ja da. Med god spredning. Det er jo på. Og på regnet har vi våre nå da, kan du si, som er oppe i Naustdal og videre oppe i Hutti-Heiti. Ja, jeg har prøvd å få ut av det kor i Naustdal. Jeg er ikke helt lommekjent hvor regnet er. Er det helt opp, er det inn i Naustdalen, langt inn gjennom der? Ja. Når du kommer til Naustdal, så er det rett før tunnelen, ja, ja. Så er det opp til høyre, og så er det bare videre opp i... Ja. Ja, jeg vet ikke hvor høyt jeg er, men det er jeg har høydeskrekk, så det er ikke så kjekt. Så da har vi holdt på. Allikevel ser du observert av teknikeren her, eller sjefen selv, ja. At du har stått og malt en låve opp i skogen. Ja. Det stemmer det, det var vel i fjor sommer da. Ja, ja. Jeg vet ikke hva han gjorde der oppe. Men da måtte du opp i stigen, ja, enda høyere opp egentlig. Jeg var ikke høy i hatten da, kan du si. Nei. Så da har jeg prøvd å løge på meg at jeg har høydeskrekk, sånn at jeg skal slippe oss. Ja, ja. Så vi får noe kjørt til sommeren igjen. Ja, ja.
Ja, du kan få komme inn til meg hvis du kjeder deg. Jeg skrev jo på meg i denne podcasten her for det 2 år siden snart, eller sånn, at jeg skulle male hus med timer da. Oh, ja. Men jeg enda ikke kommet i gang da. Men jeg har fått Nei. Renska ut av takrenn. Det for første gang. Det gjorde jeg heller. Det jo noe redskap der som du kan bruke. Ja, nei, jeg var oppe i stigen da, men det er jo bare, jeg rekker jo egentlig nesten opp. Ja, noen får jo skrekken når de går opp i første trinnet. Så ja, det... ja. Det var inne i Angedalen her, det er en dal som går videre inn. Ja, jeg har sett skiltet. Nesten parallelt med Naustedalen. Ja, det stemmer. Jeg tror jeg har vært på tur. Ja. Men det var en også skulle male låven sin. Ja. Han manglet akkurat siste halvmeteren for å nå opp, liksom. Så rygget han bak traktoren og heiste opp skuffa bak. Da sto stigen jækla godt. Og så, men han står oppi der, det var helt perfekt han nådde opp, liksom. Så hørte han plutselig bare, donk, så smalt i traktoren. Han, hallo! Hallo! Rønn! Nei! Kom broren og hentet traktoren. Er det sant? Ja, broren. Ja, nei, det ble jo stort sånn den dagen. Altså, da får du jo liksom... satt høydeskrekket ut i levende livet, liksom. Altså, ja. Da er skrekken plutselig blitt en realitet. Det er ganske grusomt hvis den blir sekvast. Ja. Nei, og så skal vi til... Jeg pleier jo å presentere litt sånn kjapt gjestene, ja. Men det gikk nå ikke denne gangen. Men, det er ikke for sent. Nei, vi skulle jo inn på jobb. Men det har du har hatt jobb en gang i tiden. Ja, altså jeg begynte jo, jeg bodde jo oppvoksten i Salhus da. Ja. Og moren min begynte i Salhus trikotasjefabrikk. Ja. Og trikotasje, hva er det du lager der? Der lager de noen underbukser og slike ting. Åh, det. Og så var det et veveri ved siden av det, mer sånn vevde ting. Ja, ja. Så det var 2 fabrikker. Ja. Og der så begynte jeg på sommerjobb i dag, og sommerjobb så jeg fikk der, og vart verende der i 13 år. Ja. Og da var jeg forholdsvis ung, var vel 20. Og da var jeg jo nesten bare pensjonister, så jeg fikk jo veldig mye med meg, så jeg kunne ta med meg videre i livet, så jeg synes det var veldig greit. For ja. Eldre folk, de har jo en måte å være på. Ja. Ja, det er absolutt derfor har jeg mye kjeft for av lytterne mine og at jeg avbryter gjestene mine hele tiden. Det er vel ADHD som kommer inn. Men når du snakker om å høre på eldre folk og sånn, jeg er jo og trakket mye opp etter bestefaren min sånn, og han og liksom andre eldre, hvis jeg brygger øl og sitter og hører på deg prate og humoren og sånn, det er helt fantastisk. Ja. Det er liksom, det er helt hakkende gale av det jeg sitter og prater om, men allikevel så det lar ikke seg rive med liksom på samme måte som vi skal fortelle. Du står oppe på en stol og gauler. Nei. Jeg husker en, da satt vi brygget i ett rom, og så sitter vi og spikker og hogger til vea litt sånn der i rom for siden av. Og så sitter jeg og hører på det, så to sitter og prater sånn. Ja, hva var hun? Og så hadde jeg et navn på ei da, og ja, nei, vet du, hun la seg noe etter meg også en gang, men jeg er idioten, jeg var ikke gammel nok til å forstå hva hun ville, så jeg fikk ikke benytte meg av det. Så. Nei, du gjorde ikke det, nei. Men, nei, det er klart, det var ikke, men hun ble vel gift, ble ikke hun da? Så, jeg tror da, hun ble vel da. Men det er at hun ikke gikk så lange tider, for da, han fant hun med 2 stykker i senga da. Det var bare noen veker etterpå, så. Ja, det var vel noe der, ja. Men det, jeg tror dette må ligge mora også, det var mye samme der med ho, for jeg satt på hengstutstilling en gang oppe, da måtte vi, da var mora på, men hun hengde seg vel jo ikke, da. Jeg tror da, det var mye gale der. Ja. Så det var egentlig ikke så mye humor, det var helt greit, det var sånn det var. Det er veldig kjekt å sitte og høre på når du sitter og spikker på den pinnen. Ja. Nei, så jeg gikk jo den der fabrikken der i 13 år og fikk med meg alt dette med humoren til eldre folk og verre måte. Ja. Så begynte jeg, så var det slutt på fabrikken der, for utlandet tok over, kan du si. Og så begynte jeg som reprofotograf i Ytre Arna, kan du si. Og da var det, ja, vi lagt små aviser til hele regionen. Repro-fotograf. Ja, det er jo plutselig ikke noe mer. Men da var det svært kamera, da, så
tog bilderna och så reproducerade det så att det kunde brukas i aviser. Ja. Då var det små svarta prickar och några rädar. Men så tänkte jag att det här kunde aldrig dataen få till, men så gick det. En halvt år så var datamaskinen till allt. Ja, ja. Och då tänkte jag att nej. Det som jag alltid var intresserad i, det är ju detta här scenelivet och, ja. Och musik. Ja. Och där tror jag har lite ifrån hembygde Salus, så där började jag med revyer i 1935. Ja. Och Salus kvintetten, har du hört om dig? Det var ju för oss då. Ja. Och slutade i 1975. Och det var ju liksom landskänt och ägde nästan önskekonserten. Var där hela... Alltid. Ja. Och så... Så kom vinskvätten. Ja. Och då var egentligen ett fotbollslag. Oh ja. Femte division, Norrna Salhus. Oh ja. Så tänkte vi skulle ha en parodi på dig. För då var det sånt att kultur och idrott och att det här hang ihop. Ja. Du måste ha pengar för att driva idrottslaget på en måte. Och då lagde de revyer. Ja, ja. Och då var vi med på den på sista som Salus kvintetten var med på. Och då fant vi skulle lage en parodi. Och då var det Salus vinskvetten. Ja, så ja. Var det hela fotbollaget. Vi var 13 stycken på scenen. Och ja. På kastgitar. Ja. Tänkte jag skulle nog vara bara en gång detta där. Men så var det så intressant. Ja. Jag hade ju spelat i popband förra dag. Så. Ja, ja. Så jeg spilte gitar, og en annen spilte gitar, eller så var det stod de andre der og gapa, kan du si. Så det datt noe av etter hvert. Så fant vi ut at vi måtte ha, vi må jo ha en bassgitar også. Ja. Så fikk vi da, en som kjente en, så hadde en bass. Sett på en bassbutikk. Og må vi ha tromme. Så var det en som, du Helge, du må ta trommen da. Ja. Så slo han på noen stoler i begynnelsen da. Skinnstoler. Altså, det er sånn at du må nesten få tak i et slagverk, altså, du kan ikke slå på de stolene. Ja. Så går det sånn, og så hadde han spurt faren om han kunne kjøpe trommet til han, så hadde faren sagt, hadde du hatt det minste av talent, så skulle jeg kjøpt trommet til deg. Så han datt ut allerede da. Men så var vi så heldige og fikk tak i han, så var kallene for Belberten. Åja. Og han var jo en lykke da. Ja. Det er jo sånn at i alle disse bandene så er det ofte trommeslagene er jo litt spesielle. Du har jo Vaselina, sant? Og, ja, Vømmel. Nei, de hadde vel kanskje ikke. Ja. Det var noen andre også. Ja. Dizzy Dunes, for eksempel. Sant? Ja. Ja, der var mye bra ja. Også hele doppgjørende av tiderne. Så var det jo da en gruppe til slutt som var på fem mann. Ja. Men hva er på en måte det første dere slo igjennom med? Sånn, jo... Mahammar. Vi slo igjennom Mahammar. Ja. Hva som var i denne kaffeen? Det er kjent å ta helt av, skal jeg si. Nei, vi begynte jo i 1975 da, etter ja. De kvintetten gav seg. Og så holdt vi jo på til 19... Så, men begynte du å leve det da, liksom? Nei, ikke da. Da gikk jo jeg i fabrikken. Ja. Og så, ja, i 1989 så kom vi jo ut med denne Plato, så hette Plato. Ja. For det var så mange som vi hadde sagt vi skal spille inn Plato. Ja. Og folk spørte, hvordan kommer denne Plato? Så gikk det jo 13 år antagelig. Så vi kalte den første for Plato. Ja. Og da var det vel en sånn som heter Fergebilletøren. Ja. Ja, det var den så, ja. Så den tok litt av da. Ja. Og den, da skjedde vi på Leirvåg, Sløvåg, fergeleie der. Vi stod i kø og ventet på, skulle på en spilljobb. Ja. Og så var det så lenge å vente. Jeg tok på meg en jakke og noe som lignet på en sånn fergebilletør. Jakke og begynte å vinke av biler ombord. Og det var, de var så lydige. Og de kjørte ombord, og hvis du ba de snu og rygge, så rygget de jo. Så han billetøren som var der, han ble jo stekende forbannet. Så han, du får ta deg du som har så jævla god greier på deg. Så da fant vi ut at dette måtte jo være midt i blinken. Så kom den da. Aldri, bare en gang har jeg fått en kommentar fra en billetør, og da var faktisk inne i Førde. Oh, ja. Han kom bort til meg og så sa han, jeg er ferdig billetør, du har ødelagt livet mitt.
Men när du säger det där så kommer jag på, jag såg en sån liten dokumentär med John Cleese. Ja. Och Fawlty Towers. Hur ser du att jag begynte med det då? Och där jag hade varit på ett hotell där det var en direktör som var så disträ och så jävligt sint och ufördraglig. Och, alltså, servicen var ju helt agorkåret. Ja. Men det är ju gärna det bästa när du finner ja, en sån karaktär att bygga vidare på en måte. Då. Ja. Nej, så den tog du lite av då. Ja. Och då var vi ju helt i himmelen. Ja. Och så då... tänkte jag, så kom det efter kvart en nästa plata, det var väl På hälsolaus. Och då gick jag på hälsolaus, kan du säga. Vi lagt ett isoporbröd på 5 meter med 5 hål i, så vi gick genom Bergen då med påskriften vinskvätten går som varmt kvetebröd. Så det gick ju bra det här, men så tänkte vi att vi må vara med i något som heter Ta chansen, så var på Holmenkollen. Oh ja, ja. Jag vet inte om ni huskar, det var båtar och så var det cyklar. Kämpigt att köra på. Ja, så detta för vi, fick vi lagt om till en cykel. Oh ja. Så det var ju 100 kilo. Och så skulle vi cykla, stå i de hålna och cykla så långt vi kom. Vi tänkte vi kväll var ju ute i vattnet till vart. Och då gjorde vi. Ja. Och vi har ändå sett Øyvind, han har så jävlig vanskräck. Men då sa han ingenting om. Så när brödet kväll var så slet han sig ut ur det hålet sitt och fick reve skuldre ut av ledd. Och så pass. Ja, och var kört till sjukhuset och folk lurte på om han var död. Och vi sa, ja, han är säkert då, men ändå. Vi har nog flera. Ta. Kan han spela det? Nej, han spelar gitarren dag i dag. Och syng. Men ja. Så doktorn sa, du blir aldrig något, kom aldrig bli OL-mästare i spyd. Nej. Men han var ju kretsmästare i med högra hand och då. Ja. Och jag går och ödlar lite ryggen på den här brödet en morgon vi skulle ha platesläpp och jag skulle lyfta det här när det var kallt. Jag hade inte gjort något tidigare på dagen och fick en knäck i ryggen, så jag gick ju som en del där sösken till evig tid i en månad. Så där på hälsolös passade ju väldigt bra. Ja, det var ju lite, har du sett den här med Dan Børge Akerø? Han var ju ofta kommentator på Ta chansen. Ja, ja. Men då får han en luftballonger. Nej. Det må du söka upp på YouTube. Dan Børge Akerø luftballonger. Det är bara helt fantastiskt. För han ska ju vara med en fyr och så kan det liksom, ja, nu reiser vi ut av Holmenkollen och så ska det ju gå ner igen. Men det steg ju bara. Och det miste ju kontrollen på den här ballongen. Och så får han. Och så gick han ner upp i ett byggefält in i ett trä och Dan Børge Akerø, han låg bara skalv ner i korgen och helt sikt på hans huvud. Ja. Nu har fortäller det där och hur rädd han egentligen var. Och han har aldrig varit så rädd i hela sitt liv. Nej, det... Och så kolliderar detta träet. Korgen kväll var ute på en plen där det är en barnebursdag och de tror att det är en surprise. Ja. Så det blir ju full jubel. Och så kommer ju VG och Dagblad och aviser och alltid skränsarna in på tunet där och ut och tar bilder och han ifrån var så rädd och tror jag skulle dö. Så plötsligt sitter han i ett barnesällskap och höll intervju. Ja. Kungen på hällen. Surrealistisk. Det var lite, ta chansen, det var lite chanser. Vi fick i alla fall fiaskoprisen då, så vi var ute efter på den grejen där. Ja. Det var Ole Clemensen, han var, husker vi fick det av Johan, kan du säga. Så det var svårt att vara i Oslo. Ja, ja, ja. Ta i slottet och kör Jimi Hendrix i grav. Och, ja. Ja. Jimi Hendrix i grav, är den där... Nej. Men det som gör att det där musiken var det där grejerna var är lite sån för ena sidan. Jag har ju 2 hälter, det är det Ivar Medos och så är det Jimi Hendrix. Ja. Så det är ytterpunkterna där. Ja. Så vi var ju så glada i revy, för det var ju ifrån vi var pittesmå, så detta där satt sig väldigt fast. Ja. Så vi fortsatte med det. Sen så var det ju en grupp att det slutade på 5, så har jag hållit på i 1975. Teddy Nelson, mötte du han någon gång på din stia inne i byn? Nej, jag vet inte om jag mötte han, men hon sa något så vi vet i studio. Ja. Så vi brukte i studio och så blev inte kör in på färjo, för jag har sagt kör in på färjo. Kör in på färjo.
Da hadde han sagt, og da tok vi, og da ble jo husket. Oh, ja, det var ut av det dere... Ja. Oh, ja, for det var han helt som fantastisk. Fant på. Ja. Men han jo død, så han får jo ikke noe. Ikke nå. Altså, ikke jeg nevnt det. Men jeg har truffet på mange, så liksom... Jeg reiste jo til Nord-Norge en del en stund, og jeg jo litt sånn magnet mot... Så jeg var jo selvfølgelig nede på Rorbua, og der var Ottar Bighaun Johansen og spilte en kveld. Og jeg fant jo tonen med han etterpå, så jeg, han får jo på narspill via på en andre plass igjen. Og han begynte jo å snakke, han hadde jo vært god buss med Teddy Nelson. Ja. Og de hadde vel spilt samtidig, tror jeg, på den gamle countryfestivalen som var i Førde. Det var en countryfestival jeg bare måtte gi seg med, for dette det gikk over alle støvleskaft. Jeg hadde ikke kontroll i hele tatt slutt. Jeg hadde jo faktisk en som heter Bjørn Wolstad, som var lenge av kjæreste her i byen før, når han fortalte at han var jo med av kjæreste etter. Han sa, det gikk så galt. Det var. Jeg skulle ned på kontoret, jeg tror det var en torsdag i 7:30 på kvelden, lyst og fint ute, og da lå det et par og hadde seg på en rabatt der, midt i sentrum. Ja. Og jeg stoppet den bilen, gikk ut og sa at du kan ikke ligge her på denne måten, du må finne noen annen plass. En annen måte. Og da hørte han bare fra han som lå i underetasjen at hvis han ikke hadde noe bedre kommet, så kan han komme seg til helvete vekk. Det var litt den stilen. Og vi hadde jo med han Dag Øyen her også, tidligere politi, eller lensmann i Førde. Og han også fortalte, hva hette han der glad kristne som for og spilte litt rundt på festivalene? Jeg har faktisk sett han og Leif Juster i en sketsj. Jeg er glad kristen. Gud, hvor irriterende. Ja, uansett. Det er ikke Bjørn Eidsvåg du snakker om. Nei. Han er ikke så glad. Men jeg tror faktisk om mulig enda verre, sånn på en måte. Ja. Åge Samuelsen. Åge Samuelsen! Ja, han jeg spurte Dag Øyen, for han var jo politi på den tiden, da den festivalen pågikk. Jeg spurte, hvordan var den festivalen sånn? Nei, sa han, det gikk ikke. Altså, det var... Åge Samuelsen skulle spille en sånn kristen konsert søndag formiddag. Og det var det verste fyllerslag han har sittet bort på stadion her borte. Ja. Men det genererte ikke han Åge Samuelsen noe videre. Nei. Nei, jeg tror han var med på det meste. Ja, jeg tror det. Nei, da var i hvert fall, og så han, skal vi se her, nå står han helt stilt. Det var noe voldsomt hva du skulle stå stilt i dag. Han, Wendell Atkins, han var jo faktisk spilt på denne festivalen også. Aldri hørt om han. Åja, han er fra Nashville. Åja. Han har spilt med Willie Nelson i noen perioder og sånt der. Og, ja, gått opp i årene nå da. Så vi skal kanskje få han tilbake, og så er det ikke jeg masse på det innom enda, men da tenkte jeg, da skulle vi fått ned Ottar Bighaun Johansen også, sånn at, for de spilte jo i lag på den gamle konserten som var da på countryfestivalen. Ja. Så kanskje vi kan ta det samtidig da, så vi maler opp i en ferge av dere. Ja, det kan komme deg som lever alt. Ja. Johannes Kleppevik da. Var det han? Ja. Troffet han nok på dine stier? Ja, altså han var jo på andre siden til byen. Ja, ja. Så det var, for meg så var det liksom, det som gjorde at det var så kry av å være ifra Stril da, og snakket så sier han nå, det er nesten ingen der i bygdet som snakket sånn lenger, det er bergenser og hele gjengen. Ja, ja. Det var jo Ivar Medås, og så var det Jon Eikemo, ja. Og så var det Salus-kvintetten. Ja. Så noen spurte hvor jeg var i Foss. Jeg kommer i Foss Salus! Ja, ja, ja. Og trodde jeg skulle gjøre det stort. Ja, ja. Så da har jeg jo hånget i da. Ja. Så gjorde at jeg har... Ja, vi var jo veldig mobba når vi var små da, til denne dialekten. Ja, at du var strid, ja. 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 Var hjemme og mjelk kyttene dine. Aldri var i kyr i Salus da. Men så snudde dette på et tidspunkt, så kunne vi reise rundt i spillet. Men for å være stril, da er du, altså betegnelsen er at du skal måtte ro til byen, eller sånn? Ja, dette er ikke jeg helt sikker på, men ja, jeg tror kanskje det skal gå en dag, ja. Åja, ja, innenfor en dags ro-reise. Ja, ja, jeg tror det kanskje jeg reiser noe der, ja, du må være fra en øy. Ja. Men så vi var jo antagelig litt lurt, for vi, Salus da er jo egentlig i Bergen. Ja. Men det var jo dialekten som gjorde det. Ja, ja.
Men Kleppevik, ja, han tok vi jo litt tak i når jeg kom i Ausekarane, og så var det, det begynte jo med det at vi skulle spille Johannes Kleppevik sin sång og ja. Melodi og låta. Ja. Så jeg kom jo inn i den gruppen for å ha litt humor, så ja, vi ja. Var litt sånn bymann og stril, altså Endresen er jo bymann, ja, ja. Så det er helt. Ja, ja. Så når vi reiser med ferie, så kan du se, altså vi lå på gulvet, og til begynner med en showboat, og du ser hvor han har lagt det helt striglet og brettet fint, og jeg har bare trakket det av meg. Og han er helt fint på håret og alt det hele tiden, mens jeg er motsatt. Ja, ja. Får kjeft hele tiden for det. Ja. Ja, han har sikkert vært med i buekorps, så var flink ut. Ja, jeg har ikke hørt noe om det, men... Ja. Ikke sikkert han tør å si det. Nei. Ja. Vi hadde jo tenkt, eller, mitt forslag var jo at vi skulle ringe han i dag, men du mente ja. Kanskje han ikke hadde helse til det. Nei. Nei, da må vi snakke om at vi skulle finne på at han hadde en son, du, eller? Ja, at jeg skulle være en son han ja. Ikke visste om. Nei, jeg tror kanskje ikke den hadde gått. Jeg har faktisk vært på Storefjell med han, men det er ja. Sikkert noe... Ja, 15, 16, 17 år siden, noe sånt. Da var han ja. Og spilte der oppe. Ja, de var en del der. Ja, nå, så da satt vi på, vi møttes ofte på røykerommet på natta, for det var et røykerom på hotellet der da. Ja. Så da var det inn, og så satt vi og sang litt Teddy Nelson, og jækla artig. Ja, han er jo veldig flink da. Veldig, det, og godt humør hele tiden. Ja. Du så var sleten på å skulle til gjennom. Spesielt når han drikker, vet du. Ja. Og da gjør han jo hele tiden. Ja, ja. Så det var ikke noen små viskeglas, liksom. Det ja. men, det var... Nei, så vi, der, Kleppeviken, tok vi jo tak i da, øvde ja. Som faen i kjellerantegn. Og så sette vi opp en stor festival, eller et konsert. Ja, ja. Og da kom det altså tusenvis til mennesker. Ja. Så da var det første vi gjorde, da var jo kjempe, kjempekjekt. Men det er jo en legende. Det, ja, han var jo da. Det har vært jo, vi har brukt hele tiden. Og, ja. Både han og, i mine øyne i hvert fall, både han og Teddy Nelson. Jeg skulle jo ha, vi skulle jo lage Teddy Nelson Tribute Band på dette juleshowet hvis det så ble avlyst da. Ja. Så, men jeg synes at han også har jo veldig mye bra, det merker jeg jo høre i enkelte tekstene mot Vassengutene og Gønslinger, så jeg ser så ja. Store nå at de, ja. Han blir nevnt innover det på en måte ja, han var jo en flott fyr også da, så han er sikkert damenes venn. Ja, det, også var han jo i, han var jo i Nashville, han er i hvert fall bort i USA og, ja. Og spilte litt. Helt sikkert. Det, og jeg fant nok sanger med han, men der, og da har han med seg, jeg er fast deg som synger der, så jeg tenkte litt, han har vel sikkert ja, eventyr der også. Ja. Ja. Han holdt jo på til det siste, han døde med støvlene på for å si det sånn. Så. Ja, igjen, jeg troffet han, det er sikkert pratet med, så at, og det er litt sånn kjedelig, det er sånn både Jakob Sand og alle sier, så det blir på en måte ikke store nok før, det får ikke noe igjen for deg selv på en måte da, i forhold til hvor store det er blitt. Det er for... Jeg hørte at han har lånt ofte penger inn i byen for å rangel til, liksom. Og, ja. Ja. Det er jo kjedelig på en måte når du er så drivende god. Ja da, det, nei, det er nu døver, så blir du ingen som blir drittsekker. Da, nei, da er det så regel. Da er alt opphevet. La merke til, da blir han var en bauta. Ja, ja. Selv om han var en drittsekk når han levde, så ble han en bauta. Ja. Men jeg nevnte det til deg i sted, jeg har vært mange år på Utkantfestivalen, jeg vet ikke om du har hørt om det. Ja, den har jeg vært med på selv også. Ja, og der er faktisk mye av de sangene som gikk på repeat, altså vi sitter liksom og drikker og prater om og sånn. Det var både Salusynskretten og Johannes Kleppvik, like ja. Mye begge hjelp seg da. For ja. Hvis det er sangene deres, det er jo eventyrlig god humor. Ja, spesielt Vinskvetten, sant? Ja, det... Ausekaren er ikke så mye humor, egentlig. Det er det mer musikken, blitt mer ja. Profesjonell, kanskje. Ja. Så heldigvis så er det forskjell på det, da. Ja, ja. Så vi hadde jo mer... musikken kom i andre rekke, ja. Men først var det tekstene, og det var jo egentlig eventyr eller historier. Så det ja. Var jo veldig... Ofte lange sanger, så ja, ja. Skal jo holde deg under 3 minutter for å være spilt, men... Ja. Da dreit vi. Ja, det er jeg også, for egentlig podcastene skal ikke være så lange siste podcastene mine, det er alt for lange. Ja, sikkert mange som sovner nå. Ja, ja.
Ja, for jeg har kjørt enkelt, så må det må begynne å gå enda lengre ture enn jeg pleier å gjøre. Sånn at, så jeg føler jeg slanker befolkningen litt, jeg, for, ja. For de som trener når jeg hører på det. Ja, det, jo, det finnes jo sikkert folk. Ja. Men... men det er du som på en måte, du er med mye i diktinga og... Ja, jeg er med, jeg er ikke med, kan du si. Ja. I Vinskvetten så har det vært jeg som har lagt de fleste sangene, melodiene da, så ja. Har vi vært i sammen om teksten da. Så ja. Har vi jo en sånn lua ute i oss da, så vi ja. Har lagt et sånt øvingsrom og... så vi samles i hvert fall en gang i veka. Ja. Så vi tenkte vi var pensjonister, så skal vi ha en orkesterbil, så vi setter utenfor, tar av hjulene, så bare samles ja, ja. Da. Ja. Tror vi på turné. Ja. Ja, du blir gammel nok, så tror du det sikkert også. Ja da, det er jo ikke lenge til. Men da er vi straks ikke så ser, hva skal vi skrive om nå? Hvis det er flere som har opplevd liksom det samme, så ja. Synes jeg at det her er sikkert noe alle har. Ja. Og det har jo vært en suksess da. Ja. Ja, og så er det så fantastisk med at det er liksom ikke en musikkstil. Altså, for dere, nei. Noen er sånn allsang og kor, og så er det noen rolig fortellesanger på en måte, nei, med sikkerhet og sånt. Men ja. Det er utrolig ja. Fascinerende. Små enn ja. Han, denne sangen, den har vi hørt på veldig mange ganger, så jeg sitter og lytter og hører etter, og ja, må du ha hjelm på deg og sånt. Ja, ja. Så det kan jo sikkert bli litt pinlig av og til ja, får, foreldrene ja. Mungene tar opp igjen det, så. Ja. Nei, det er, men hva du liker best selv altså denne her den, jo, altså, den utkjellingen med denne veggseksjonen av flatbakka ja. Den er jo bare helt ja, den tok jo tok jeg jo helt av i studio, så det var jo ingenting som var nedskrevet. Så jeg fikk jo beskjed jo i andre etterpå, så der må vi bare kutte vekk, da går ikke an. Ja. Nei, da kutter vi hele sangen, jeg vil ha dette der med, for da synes jeg det var bra. Ja, ja det var helt. Den ble jo aldri spilt på radioen, selvfølgelig. Men det er jo kjekt, synes jeg, å ha sånt. Jeg angrer så jævlig på at jeg sa ja den gangen. Den største ulykka siden andre verdenskrig, du er denne helvetes apefamilien din. Ja. Jeg skjønner ikke hvor jeg tok deg fra. Ja, det er jo, altså, det er jo ekte raseri. Ja, altså litt ukontrollert raseri, det ordet nesten stokker seg litt. Og... for i ekteskap. Ja. Og så den legendariske slutten igjen med at veggseksjonen kommer jo på nytt igjen og han biter det i seg og begynner på nytt ja. Går videre så var det ikke veggseksjonen på fri fantasi og den ene passer der som den andre det lager sånn ser ja, du har fått med dette da. Jeg har hørt det alvorlig mange ganger ja. Jeg ler altså, ja, det er skikkelig så vi helt jo helt jo på å skal lage en ny sang nå, så ja. Vi gjør oss ikke, så det er nesten en ny plate etter hvert. Ja, for du på en måte rir to hester sånn jobbmessig, altså, ja. Du har, og begge deler går jo bra helt på seg. Ja, det har gått fint, så ja. Jan Eggum sa han har holdt på i all år, til nå har alt gått bra, så er du litt høy på deg selv. Ja. Ja. Men ja, så vet du, det går an å boke inn både Salusinskretten og Øskarane i året frem. Ja da, vi, antagelig så skal vi på ferie for å kjøre opp på dokken din. Så. Ja, ja, vi må jo, jeg har ikke nevnt det for å hine da, men jeg kan jo ta opp et møte, at jeg bare sier at vi ble enige om at... Nå har det jo vært et trasikt år da, kan du si. Det har det. Så vi har jo vært på ferieturné i sommer, så hva? Ja. Og trodde vi skulle få støtte da, for ja. Vi kunne bare ha 89 ombord. Ja. Det var plass til 300, så da hadde liksom ikke gått rundt. Ja. Og så fikk vi beskjed samme dagen som vi skulle reise. Nei, det blir ikke noe støtte. Ja. Da måtte vi enten kutte det ut, hele turnéen, eller doble forestillinger. Og da gjorde vi. Og da var det to hver dag. Ja, for dere var i Askvold, mener jeg. Jeg mener, jeg traff dere ute. 46 forestillinger på 24 dager, tror jeg det var. Var det, du kan det godt til slutt, da. Ja. Og så var det laget en ny forestilling på noen
få måneder, og så var det på Riks, ja. Så vi var i, etter, i høst da. Ja. Så det har jo egentlig gått bra økonomisk da, ja. Med den støtte, og heldigvis så bor vi i Norge da, ja, ja. Så hadde vi jo... Men nå, så var jeg var jo ferdig med alle jobbene mine til der, plutselig nå slo det igjen, vet du. Ja, ja. Ja, så. Det er, men vi får noe tru, men dette sa jo vi for med en gang det kom også, at det var nesten ikke så lenge til sommeren igjen, da er alt i orden. Så ja. Det har jeg jo lyst til å si nå også, men nå sa han jo selv Nakkestad, og sa at det, altså, sannsynligvis er vi kommet lenger nå til sommeren da. Altså det blir ja. En del, altså vi blir aldri kvitt det, og det blir en del av samfunnet vårt. Og men jeg synes det var veldig lurt, de slepte det helt, plutselig helt løs igjen da. Ja, det var liksom så voldsomt, og så på ja. Du og Liv skulle åpne seg grensen igjen den gangen, men det hadde vel ja. Kommet uansett. Og da var vi på Riks med Vinskvetten da, ja. Var akkurat ferdig med siste forestilling. Så slapp de fri hele greiene, og da var det 3000 ungdommer utenfor som skulle inn. Ja, ja. Og da kan du ikke, når du tenkte, dette her kan jo ikke gå, det er jo ikke plutselig vekk i dette nei, viruset. Nei, det er lov å gjøre seg noen tanker ja. Når du ser folkemengden. Men det var jo denne pesten, så trodde de det var slutt, og så, det var da det begynte, på en måte, ja, ja. I City, spanske syke og dette. Åja, ja. Så, ja, du er såpass gammel at du har fått med deg disse her og, ja, til tidligere. Ja, ja. Jeg var jo en god venn av Hitler, jeg. En god venn av Hitler. Det var du som ordnet med at vi fikk bygd alle disse forta opp gjennom kysten. Jeg har jo noen sånne stygge på scenen da, så jeg har jo et konsept med meg og klabbetryne. Så da er jeg og han... Ja. På trekspill da, så har litt sånne eventjobber, og da var jo gått greit nå, når det er bare to stykker så klarer du jo også veldig hva kan du si, men en hel svær gruppe så er det vanskelig å ja. Få det til å gå rundt ja. Så da har jeg jo den at vi bor så langt ute i Hutti-Heiti at vi fikk jo ingen beskjed om at krigen var slutt. Nei. Så vi skjøpte jo tyskere til langt ut på 70-tallet. Så begynte vi igjen litt på 80-tallet, men det var mer på gøy. Det var en av 17. mai. Skjøpte vi en tysker, så fikk du et fenalår, sant? Og jeg husker han far, han skjøpte en tysker, stoppet han ut. Sette han opp ned ut i vindfang og brukte han som paraplystativ. Han hadde han i mange år. Så han sa, tysk kvalitet, tysk kvalitet. Ja da, og så slødde han slødde en tysker da. Og la skinn framfor peisen. Tenkte han skulle få mor opp, og la skinn der for å kose litt, men det er vel ikke mor, vet du, å bytte på tysker tøs. Så da. For at den vart nå liggende alene på det skinnet, så ringen var sluttet på en måte. Ja. Så jeg har jo en del sånne tyskervitser, og en del negervitser. Du vet hvorfor Hitler tok livet seg etter krigen? Jeg er ikke helt sikker. Ja. Han fikk regninger på gassen. Ja, han er stygg, da. Ja. Ja, så har vi denne andre som jeg brukte i et studio som var helt stille. Bestefar min, han var jo ja, han dør jo i Auschwitz. Wow. Det er helt stille. Ja, han datt ned og vakthårene. Ja. Nei, men vi må altså det er, ja, vi må kunne ha humor med tragedier. Ja, sant, neger er jo ikke lov å si lenger, sant? Nei, det er ikke. Men du ser det jo med en gang. Ja. Ja, nå har vi tatt først da jødetrøddelsen. Har du hørt om det? Og så rasistgreier, så vi var vel innom noe homofili-greier. Ja, da synes jeg er veldig kjekt. Var... når det er vært sånn at det er bedre å kløse i ræve eller på hisi opp, så har du kommet til en slags break-even som menneske her i livet. Og når du klør i ræve, så kan du forstå at enkelte har lyst til å bli homofil. Her må du antagelig kløppe.
Nej, det var ju de två homoarna då. Så flyttade jag lag och de var så förälskade att det luktade drit i hela huset. Det går gärna här uppe, det ser så mycket kyr och grejer. Ja, nej, det var ju faktiskt, och det är ju tror jag en sann historia, det var ett homofilter där han ene döde. Han är på partnern. Når han är in, han får ju ner på sjukhus och ner på källaren och snacka med dig så jobbar den där, att man kunde få han med sig hem. Och så jag skulle ha med dig hem, kan du tänka på? Så, nej, jag skulle koka. Koka? Ja, för han vill äta. Du ska äta. Så, han hade så lust att känna hans kli ut igen för sista gången. Jag är glad, jag ska äta på en stund. Men det var ju två humor i yttre Arna, det var en dag var. Och han så levde att han var kallt för Rav Angel. Men det er så kjekt å være i, når du spiller på plasser, så går du å være i lag med folk etterpå. Da får du en del sånne input og vitser som du gjerne overhører. For eksempel han som sa, det finnes to typer kvinnfolk, de som blir sur for alt, og de som blir sur for ingenting. Den har jeg brukt mye, og folk kjenner seg veldig igjen i det. Och så en i vinskvätten har han fått sig en sån Tesla. Ja. Och där skulle ju vara en god historia då. Så han säger, han var så kryttad om Teslan sin, han går så jävligt när han trycker på gassen så det akkurat blir sug bak i baksätet. Så säger jag, detta upplevde jag en Opel Kadett i 1975. En dansinställning på Nautnes. Det var ikke kjekk. Ja, da vil jeg faktisk feilt litt i magen her, så spørste vi må øve på noe litt mer seriøst. Eller? Ja. Vi får håpe alle med alle legninger og bakgrunner kan være med oss og le. Ja. Altså det er jo vissa du kan fortelle på i garderoben og sånn, så ikke du kan ta på scen, men jeg synes det er litt greit. Det er jo samme folk, men nå er det jo bare oss her, ja. Altså, ja. Det er jo samme folk å se på bakrommet som er på, i salen så. Ja, men det tror jeg dere treffer veldig godt også, for jeg tror dere, altså, du har, og det er sikkert så du har med deg fra fabrikken helt på seg, altså du får den her humoren så er, Jag tänker vi har ju inte fabrik sån, men vi har ju ett slakteri här i Födde. Ja. Och det där hör jag stadion då eller kyr som ska på slakthuset så. Ja, du har varit och skiftat lysrör du i fjösen idag. Ja. Känner det på lukten. Då jag fick besked om att klä på mig något, men jag gjorde inte. Så där luktar säkert fjös då mig. Ja, jag syns det är ganska god lukt jag. Det är det, jag är gott vant. Jag har vuxit upp i fjösen. Oh ja. Ja, eller. Nej, det är inte det. Jag syns det är lite dumt att de står ju fast hela vintern i tjura fast och det kan bara äta och lägga sig ner. Ja, men det är ju värt det när du får tänk glädje när du då får släppa lös en gång i året. Det huskar jag. Ja, det är käckt att köpa. Då blir det full galopp. Oh ja, du har sett på det. Ja, hästaslepp var ju väldigt populärt. Det var äldre damer som var så på. Det var helt i orden. Ja. Ja, vi har ju faktiskt haft det spisshingst, vi. Du vet vad det är. Nej. Men det är avlshingst. Den ser det bäst på, får bäst kåring på utställningar och sånt. Oh, ja. Bästfarmen hade det i många år. Det begynte sig tilläggsnäring till garden. Då. Att vi hade spisshingst stående på garden vår. Och så kom folk med mera. Så att jag är ju vuxit upp med detta också. Så jag har varit med och hjälpt till och du hingst? Halen till CS och så styr han in i sånt visst han bombar lite och det är bästa måten. Ja, det är gott att han kan hålla sig. I alla fall utan en liten brisen. Men du kan se det där sett på många gånger när du står då både dam och jenta och ser på detta så får du det där lite sån oj, liksom du så stora ögon och den här prylen kommer upp. Nej, då är det helt grejt. Det blir helt stilt. Men det är ju en pornofilm. Det är ju det, i allra högsta grad. Vet du, fattar han, vet du, det fick ju inte lov att dricka förr. Så hvis han skulle dricka så var det konjakt och var det på ett teskej.
Ja. För då var det medicin. Ja, ja. Så då var det ju en haug med teskjeer. Ja. Nej, det var det jag skulle fortälla. När vi först är inne i sån kategorin ufin. Jag var egentligen tänkt att spara den här. Jag hade en dam i studio. Ja, ja. Och alltid liksom, för den är så pass förfärdig vulgär. Men, uff, ja. Kom men här, var, kom här då. Men det är helt sant. Uppe på slakthuset här uppe så är det sån säsongarbetare. På hver høst, et par måneder, 2-3 måneder, så er det veldig mye svensker som kommer. Og mye da unge, både gutter og jenter. Ja. Fine, flotte, svenske blondiner. Så. Som blir slaktet. Ja. Jeg vet ikke på fritiden, kan jeg se på. Nei. Men uansett så sitter han ene ungdommer, kompis av Romin, han sitter oppe og, i lam en sånn gammel, lutsvettig kar, så sitter han... Och så går hon en svensk fin nette blondin att Tyskland förbi där. Så sitter han bara ser på oss. What the fuck me? Du får drapa kuk i flera dagar inte på. Han är en långt över mig gränsen då. Har du hört att detta dikter den här då har du säkert den cykeln som står på loftet har du hört den? Ja, nej. Ja, den har vi ju spelat in. Men så lagt jag ett vers till slut så jag kan vara lite sån. Ja. På loftet står en cykel. Den har ingen lykt. Men det ger ju ingenting för där uppe är det mörkt. Jag har för stora stövlar. Där kan du säkert se. De har jag till far min. Hans föt var all för små. Jag har ett hål i lomma. Där kan du inte se. För på platsen jag går på har jag aldrig buksor på. Jag har alltid gått med våtta. Själv om ene, den är trång. För jag har så lögna fingrar. Inte en är lika lång. Fattaren har ett solur. Han aldrig har fått det. Jag tog ta ut i solen och sia harra ge. Nu ska jag ut och fiska, men jag har ingen stång. Då är det jag går gott att ha en robot så är lång. Så lagt jag ett vers till slutar så för att rädda situationen kan du säga. Jag har slutat helt med kvinnfolk. Själv om ni kan vara flotte och se på. Nej, jag har skaffat mig en kyr. Och en läkarsten som står på. Tack. Helt fantastiskt. Ja då. Men, så du tryckte inte upp den sista? Nej, den kom efterpå. Jag har inte upplevt det då. Nej. För du kom upp i regn. Kom upp i regn. Så, ja, nej, nej, nej. Nu är det ju såna munbind, vet du. Ja, ja. Så madamen är så väldigt på att det ska gå med munbind. Jag såg den. Ja, ja. Så, en dag så hade jag tagit lite ner för nasen, så det var bara på mun. Ja. Det är lite tungt att pusta i. Ja, ja. Så sa du måste det här måste göra. Ja, men det har ju på mun. Det är som att ta kondom på ballarna. Jag syns det var lite god. Hon är lite i dig gata hon och på huvudet. Ja, hon kan vara jävla löjen. Ja. Ja. Kom, det var på Riverside mötte hon. Ja, hon var, stod i bar. Ja, ja. Och sen Arne Jondal, huxar du han? Arne Jondal. Arne Jondal, hans ägde Riverside. En distré, meget artig sunnmöring. Åh, oh, ja. Ja. Nej. Ja. Då har det gått meget gott i lag en söndag med ja. Reparationspils. Då tror jag. Det kunde bli ett god humor. Det är nästan så vi skulle fått det te en gång kanske. Ja. Ja, ja. Du är ju här sån jämnt och trött. Ja, står det väck vart det. Jag ska se om jag får med Arjon så kommer vi ut och så dricker vi lite öl och kan vi ta inspelning uppe i Reina eller liksom, kanske. Ja, det är ju inte så då. Utanför smittezon. Ja, ja. Ja, han är ett uppkom av gode och sanna historier. Han har drivit alla, han har varit inom och varit med och drivit alla utplatser som har någon gång varit här. Och varit med och startat upp och drivit. Ja. Ja. Men väldigt disträ. Han köpte ju något druvbrännvin eller vad det var, uppe i Geiranger.
Och så har han jobbat så jag driver ett hotell upp. Han har jobbat så jäkla med för att han måste ha så något fri. Så han vet i Danmark några dagar. Ja. Och han får nog köpa det hela tiden. Får väldigt snill med det så sältan, sån ja, så han fyllt den bara upp i bagagerummet och så. Han tänkte ni kommer upp till det där, få till Danmark och kommer upp igen och blir statt i 12 med 690. Så han köpte i Kairo. Där har vi ju en kompis som skulle till syden. Ja. Och han var bekymrad för att det inte var brännvin där nere. Så han hade med sig en 10 liter kanna med 690. Och den slapp han ju genom allt. Han slapp undan. Han hade ju varit bura inne. Ja, ja. Men han hade en del med sig hem igen också, för att de klarte inte att dricka. Och det ska vara helt sant. Du har ju det så här gas för nu blir jag nästan helt så att säga. Gasbruk, ja. De har ju mycket artiga sanger. Den ene sangen, Syden 20, har jag rullig dig. Ja. Det spelte jo ett år på festivalen vår. Jeg satt og pratet mye med deg da. Han traff jeg faktisk også på Utkantfestivalen. Jeg satt en hel dag og sang og gaula i lamme deg ned i en båt og en gitarr. Jeg satt i noen kokkekostymer der og noen greier. Ja. Og da jeg fikk med meg kapteinshua hans. Så han gikk med da. Når de kom og boket deg inn her 10 år etterpå, så kom jeg igjen med hua og beklager. Så da satt han stor pris på. At han fikk gå igjen, ja. Jeg stod jo ikke, bare fikk gå med meg. Ja, ja. Jeg våknet opp med henne i hvert fall. Ja, det er jo lett, altså. Ja, ja. Nei, de lagde denne sangen Syden 20 har jeg dødelig deg. Der ja, vi også har jo en sett i 20 har jeg dødelig deg. Ja, det har jeg faktisk. Men det var norsk, nå jeg kom til poenget mitt her. Ja. Historien er sann. For det var 4 karer som fort syden, og det var kun 3 som kom hjem igjen. Og han er der en dag i dag. Oh, ja. For der var det rå å få seg dame. Og hjemme så gikk han hjem igjen alene hele tiden. Da. Mens der nede så var det seniorita, så ja. Ja. Var med. han er i livet. Han er der nede, da i livet. Nei, det er klart, det gjør sangene så eventyrlig mye bedre når det en viss tråd i det. Ja, det er like best, det er historiene som er litt sant. Ja, ja. Ja, det er absolutt det beste. Det. Hvor lenge har vi drevet på her nå? Nei, hos altså. Vi får nå begynne igjen enda så. Ja. Uff, ja. Ja, dere, men sånn helt på, det var jeg tenkte å spørre litt om altså, eller lever du bra av dette her, så, sånn som nå ja. Altså, sangene som går på Spotify, det må jo begynne å bli litt inntekt på dette her. Får ikke vi ikke inntekt på da, det er egentlig for det er jo millioner av avspillinger, ikke? Ja, vi fikk jo nettopp en sånn platina trofé då på den där Ause dansen Ausekarne för 6 miljoner. Då bruna ögon. Ja. Så platina 6 miljoner. 6 miljoner faktiskt. Ja. Vi trodde det var jävligt bra helt vi hörte Kygo. Då höll vi käft. Ja, det går väl lite utanför landegränsen nu. Men det är grundmest reklam då så vi spelar in plattor och sånt så för det är ju spelning ute. Du tjänar pengar. Ja, för det var ju förr var det ju på något sätt det och CD-salg på något sätt då. Och så då var det ju goda pengar i CD-salg tror jag. I alla fall för dig så var det nog kom upp igen vissa störrelse. Men det, det, som professionell artist så lever det idag. Så du må ut, altså du er avhengig av å spille utdrag. Ja, ja. Det gikk jo kraftig nedover etter hvert, eller CD-salget forsvant jo etter hvert helt. Ja. Så nå er vel LP-plater kommet tilbake. Og, ja, det er, ikke de mengdene kanskje, nei, men spesielt sånn artisterne som spiller inn har lyst til å spille inn LP-plater. Ja, ja. For det var jo noe som var kjekt før, når du, altså, da gjorde jo at de på Østlandet, de hørte på svenske grenser, så det har vært veldig mye dansebanen. Ja, vikingene. Mens bergenser og sånt, de hørte på Radio Luxemburg, og, så det har vært en annen stil. Sånt. Ja, ja. Og vi skrev jo et LP-plate da, så gikk det 14 dager, så kom de, og så få dette der i nevene, det var jo
Sverige, så bytte vi plater, og det var en helt annen greie enn ja. Nå, så jeg bare trykker på en knapp, og så ja. Får du hva som helst. Ja. Du må jobbe litt for noe, hvis det skal på en måte gøy. Ja, ja. Ja, det er, den Leif Arne Aasen sa at lykkefølelsen, den går proporsjonalt med innsatsen og risikoen og sliter du har gått igjennom for å få det til. Ja. Det er, har du ja, virkelig risikert å satse og tatt deg ut og jobbe, så da blir lykken maks også. Ja, da ser jeg jo på det der ungene sier jeg nå, på 6 og 8 og altså det samme hva du viser dem på fjernsynet så er det ikke kjekt lenger. Det er, ja. Nei, nei, for det får så mye. Ja, det er så lett å få tak i. Og... ja. Man kjekket det før, når du legde moviebox og tok med hjem, og så var det jo da fortsatt ja. Bare 50% sjanse om du fikk se filmen. Du husker den? Ja, da. Loading, så stod det til der ja. Og gikk på den. ja. Nei, tiden har nok forandret seg i ja, det, jeg synes det, jeg har ikke klart å følge med, altså, for nå går utviklingen så jækla fort, ja. Og jeg er jo ikke på, særlig på datagreier og Facebook og alt dette her, ja. Og nye ting som kommer, du må jo ha sånn app ja, ja. Til det meste nå. Ja. Så jeg skulle jo ta bussen en dag, vet du, så jeg visste jo ikke, jeg hadde jo tatt med meg litt kontanter og kortet, så skulle jeg være sikker. Så var det en kvinnelig bussjåfør, nei, dette der går ikke i dag. Hva er det? Du må app. Hva er det for noe? Hun skjønte det, det var så galt at hun til sa, ja, du må bare sitte der inne. Men det var en eldre kar som fortalte han hadde gjort det. Han skulle på bussen i byen, og kom seg ikke inn fremme, for der slapp det ikke inn folk. Ja. Og da gikk han inn bak, og tenkte han skulle gå frem og betale. Ja. Men da gikk ikke, det var også bare. Så tenkte han, sette seg ned og skulle vente til han var nå kom til. Så kom det inn på to kontrollører. Og han fikk da 1100 kroner i bot. Så det er jo ran. Det er jo altså, det. Så det er så gamle telefoner med sånne flip-greier, det går jo ikke annet å betale helt. Ja, ja. Og så var jeg i en butikk for en stund siden, da var det sånn at jeg hadde dotteren med på 15. Ja. Så kunne vi tale automatisk. Ja. Har du vært borte, ja? Jeg ser deg gjøre det, men jeg ja. Har ikke våget meg ut så på. Så hun tok dette der, og jeg tenkte, jeg går ut og venter. Men der var kommet sånne, det var sånne bomber når jeg skulle ut. Oh, ja. Så jeg tenkte, han gikk noe jævla trekk denne bommen. Så jeg tok lykt litt i og ødela noe hele jævla bommen. Så viste det seg at du måtte vise kvitteringen for å komme deg ut. Sånn? Så dette der står jeg og stauka i hele tiden nå. Og det blir jo verre og verre med alt. Ja, det blir jo det. Jeg kan ikke repetere nok ganger på denne podcasten, men jeg synes det er jo plystrende galskap at vi er så til den grad avhengig av internettet. Ja. Altså, kommer vi 10-15 år frem når dette er enda mer satt, så får du sikkert ikke starte en bil, du får ikke åpne en dør, du får ikke gjort noe, du svelter helt ganske så forbannet fort etter at internettet er nede. Det går ikke an med teip og skytestreng lenger på bil. Nei, nei, men nå var det jo noe internettgreier nå som var... Men det er jo det som typer fremtidig krigføring, sant? Ja. Altså, kutt strøm eller internett, så er det... Da har du erobret det landet, for sagt. Da har du lagt det i grus. England er jo ferdig, altså, det er noen 14 dager, det er sånn ikke lever mennesker igjen der borte. Nei. Ja. Men... Eller ja, de som begynner, du, kanibalismen kommer vel fort tilbake, sannsynligvis, sånn at du begynner å ete på naboen. Ja, du snakket om det. Jeg håper det blir i stund til. Du får hamstre opp oppe og regne og sitte og ja, vi har noe. Melkekyrene godt. det er ikke melkekyr lenger, det er bare sånn, hva det heter, livkyr. Ja, ammekyr. Så, ja. Ja, så det er jo 16 stykker der da, så jeg ja. Har jo litt å gå på. Ja, ja. Før vi begynner på fullkynna. Ja, ja. skal vi se. Vi hadde jo noe, ja. Jeg kommer eller egentlig ikke igjen. Jeg har enda ikke kommet igjen av presentasjonen. Nei, det har du ikke. Jeg heter Bjørn. Interesse. Hva er du interessert i, Bjørn? Det er ikke... Ja, da begynner jeg å minke litt, men... Nei, det blir jo veldig mye musikk. Ja. Sånn, jeg opp jo svigerfar da, så er litt yngre enn meg. Så har vi litt samme smak da. Og han har storskjerm, og da er det veldig mye Pink Floyd, og jeg er veldig litt sånn heavy, Tom, kan du ja. Si. Ja.
Så jeg har jo vært i England og sett på Black Sabbath. Nå er det snart ikke flere å gå på. Er det derfor du har langt hår, så du kan headbange? Nei, det er for å spare penger. For det har jeg spart mye. Ja. Har du andre interesse? Nei, altså det er jo egentlig stort sett... dette med scenegreier, så jeg er interessert i. Ja, ja. Altså, jeg er jo en friluftsmenneske, da, så har jeg, gått, jeg har jo klappskjøyte og kondomdress og alt det der. Og du har det? Ja, men når folk spør, hva går du på? For, så kan jo ikke jeg svare, for det er jo ikke den. Så men er det like, sånne skjøytebane i Sandhus? Ja, nei, det er jo oppe i Fana, Slotthau, kunstisbane. Der så de her nå, norske olympier, toppene har nå vært. Kosten har gått noe rundt det. Ja, ja. Og han Holm i fjor. Ja. Så det er jo utendørsgreie. Så det er jo helt utrolig at de har klart å bli olympisk og verdensmester med sånne forhold i forhold til hva de har i Nederland, for eksempel. Ja, ja. Men skøyte var jo, altså, gå tilbake noen år, så var jo bare hopp og skøyte, og det var jo veldig mye mer vanlige aktiviteter som vanlige folk drev med. Ja. Nei, nå er det jo ikke, det er ingen som selger sånn lengdeløpskjøyte til butikker. Nei. Men jeg fikk noe klappskjøyte i åkken til en ny børsdag. Ja, ja, klappskjøyte, hva skjøyte det er? Nei, det er jo... Det er disse lange meierne, eller? Nei, altså det er sånn ledd på dem, sånn så at du, som langrenn ski i forhold til utforski, så henger den fast. Ja. Så det var før, så det var jo en revolusjon da. Når de kom da, da ble jo tiden helt noe annet. Det gikk fortere på klappskjøyter. Nei, senere. Oi, okay. Ja, da er du jævla grønn. Ja. Jeg skjøyte, jeg hadde vel noe hockeyskjøyter, vi gikk opp et tjern da jeg var liten, men jeg har aldri, jeg slo meg sikkert såpass bra at jeg... Ja. Ja. Nei, når jeg var liten så var vi jo bare sendt ut på et eller annet vatten og på fjellet. Ja. Med noe skjøyter så du... bitter fast med reima. Ja. Det var jo ingen som så etter deg at du, om du drukner eller hva så er. Så nå er det jo helt en annen tid. Ja, ja. Har du vært ute i 5 minutter nå, så har du vært etterlyst. Ja, det. Så han sa, sikkerhet. Ansgar, hvis du går ned i fjæra og drukner deg nå, så behøver du ikke komme hjem til middag. Du må også bruke hjelm. Ja, hjelm er veldig viktig. Ja. Men der var han faktisk på dette skjøytegreien, for det er en av de tingene jeg husker ned for, på disse hockeyskjøytene, at der kunne jeg jo kanskje ha brukt hjelm. For jeg husker enda disse knallene når du slo hovedet, ding, du holder med den her ufjellgeluten. Ja, det er veldig dumt når unger med sånne hockeykøller kommer feile veien. Da er de i rett hødde for å treffe. Ja. Skal vi se? Ja, nei, men da er vi kommet til å gjøre noen presentasjon, tror jeg. Ja. Vi har alder og sivilstatus og barn, og det hadde du, riktig. Ja. Og jobb og interesse. Og så du har aldri trakket i salaten, nok sånn. Jeg pleier å utfordre gjestene mine på om det er klart å dumme seg ut noen gang. Ja, jeg kommer ikke... Nei. På noe. Men du har en stil, så... Jeg tror jeg kan redde meg unna det meste, for... Ja, det er noe. Så vi har tenkt å skrive om... Det er noe bare sånn han er. Ikke det de sier hvis de er hakkende galt. Det er noen her inne i strøk og ikke... Ja. Vi sitter vel på hver sin enda bordet, tror jeg. Ja. Jeg tror jo det. Og det er jo kjekt at vi kan slippe unna med litt i og med at vi enda skrudde opp sånn som vi er. Jeg synes det er veldig greit også. Ja. Nå skal ikke jeg prøve å snakke meg opp i din liga altså, på noen måte. Men det er jo... Lite hemninger, lav moral. Det... Ja, men du merker jo at folkene ellers er ikke så langt ifra der heller, hvis de kan tørre å være seg selv. Ja. Ja, og det bør folk egentlig være kanskje litt flinkere til. Vi er litt mer faen, sier jeg ofte. Ja, jeg tror det. Altså, vi må jo være... Kunne være det vi er. Ja, og ikke kjemst over det, for det er jo ikke gale. Nei. Vi er jo jækla bra. Ja, det er jo bare ord. Ja. Vi skyter jo ikke hverandre. Nei. Vi gitt oss med det etter tyskere. Ja. Og bestefaren min også, han husker jeg, han lærte opp hunden.
stod med pinnen, og så var det sånn rolig. Sånn. Dette, jeg husker jeg var så fast i nesa at hunden kun tok pinnen av tyskere, men det var jo litt i engasjement og stemmer da, for det var jo Norman, tysker, tysker! Og hunden... Akkurat, ja. Men det klart, det gjorde seg jo litt upopulære i stående. Tyskerne, ja. Ja. Jeg trodde de var kommet igjen i en annen forkledning når brunsniglerne kom, men... Nå har jeg jo ikke sett deg på en stund. Ja. Nei, skal vi se. Ja, nei, jeg tror vi... Har du hørt en sång som vi har om kjøteløperen? Hæ? Kjøteløperen? Vi har en sång om kjøteløperen. Ja, får høre på høyre. Nei, jeg kan ikke si han, du må bedre høre han. En spesiallaget kjøteløper, altså høyre foten er litt lengre, for du svinger han og forskjellige ting. Ja, ja. Så den var det en kjøteløp med, hva var den heter da? Nei, jeg husker faen ikke. Så han brukte den sangen når han varmer opp. Ja, jeg husker faen ikke hva han heter. Han gitt seg noe. Ja, ja. Vi har sång om det meste. Ja, det tror jeg faktisk. Det, og jeg, det hadde jo jeg så lyst til at du skulle klare å ta igjen denne her, for den har jeg letet etter mange ganger på YouTube og det hele internett. Når du sitter og prater om en hålfabrikk som dere har. Ja, men den husker ikke vi en selv heller. Nei, det var det som var så forbannet. Det, men dere produserte jo mye hål, altså alt ja, fra knappehål til tunnelhål. Ja, revhål til stortinget. Ja, ja. Til gynekologene. Nei, da tenkte jeg ikke skulle være et konsept der, så nå har du jo det sinnesnekkeren, om å gjøre sint, sånn, sinnesnekkeren, og det er sin, han er Hellstrøm, men ikke han også sint, mat. Ja. Jeg så han slo, han ene skulle hjelpe en gang. Faktisk. Å ja. Ja, så jeg tenkte på et konsept der, sinnegynekologen. Det er ikke noe interessant. Ja, jeg hadde jo faktisk kommuneoverlegen her i stolen, så du sitter i. Åh, var han overlegen? Ja, så det da var jo lyst... Nei, ikke overlegen, synes jeg. Han, men han, jeg lurte på om han hadde liksom på en måte dommet seg ut også noen ganger, sånn. Og da fortalte han hadde en sånn gynekologundersøkelse. Da pleide jo ofte radioen på, litt sånn at det skal være litt sånn... Men da kom det jo plutselig på turbonegeren med I got erection. Han sitter og fikler. Han prøvde ut å holde det, og sykepleier han på. Slå av, ja. Nei, litt upassende kanskje. Ja. Ja. Nei, hon, det var dette her, vi skulle egentlig holde oss på en halvtime, og vi har vel sikkert dobblet tida. Ja, da er det to sendinger da, kan du si. Ja, det kan jo være, det kan jo være. Det er dobbelt opp. Nei, men nå skal du se, når du har liksom endelig, gjennom 69 år fått jobbe deg helt opp til å få være med på selveste god knall. Ja, det var jo kjempekjekt. Ja, nå tror jeg, altså karrieren utkjent å merke det på alle hold, altså det skyter fast. I hvert fall, den kommer ut igjen nå. Ja. Det er i bilen og satt en time og ventet. Den er heldigvis vårt i Millager nå. Ja. Vi får 10 minus til 1 pluss på en dag. Ja, men det er helt fantastisk. Ja. Det er jo det. Det er bedre med ned på nullen enn oppe 10 minus. Kanskje. Ja, null er jo vi. Oppe og regner, det er vel kanskje enda kaldere. Ja, det er litt kaldere der oppe enn nede i Førde, traktene. Ja, ja. Så vi fyrer jo hele tiden, men det er jo gammelt huset ikke isolert, så kanskje det hadde hjulpet isolert litt. Så. Ja. Jeg må ikke huske, nå passe på at ikke sommerjobben blir utvidet mer enn bare maling. Nå måtte jeg begynne å isolere. Ja. Ja, nå er det jo ikke ved å opprive, sant? Det er jo helt... Jeg ser det jo... Men bruker du opp og regner? Altså, det er ikke det... Det må jo være en kvist eller to. Ja, det er jo det, men nå kom jeg bort til noe våt ved i dag, så det hoste som faen. Det var faktisk veldig kjeft. Du må nå se forskjell på tørr og våt ved. Ja. Hun skrek om pipebrann, vet du. Jeg har jo aldri hatt brann i pipen, så lenge jeg kan huske. På skikkelig naustalsdialekt, da. Ja, er den spesiell? Ja, nå er jo noen mer utpreget enn andre, sånn Stian Grimseth og sånn, er jo mer, ja. Men jeg kan tenke meg at... Men før det spesielt, det ruller veldig lenge på R-ene. Før det er jo veldig litt, ikke så gale som Høyanger, men det er jo en veldig sammensett dialekt, for at vi fikk jo både Kværner og sykehus her på 70-tallet, og da kom det jo, da ble det fra en lite landbruksbygd til en større tettstad. Men da synes jeg det er Florø.
Ja. Det jo ikke så langt ifra, men der det jo reservebergensere. Ja, for de har jo, de fer opp ned langs kysten hele tiden på en måte. Ja, det så gjør det. De vil ikke ha noe snakk om at de tilhører oss. Så de inne. Ikke så gode venner. Å nei, nei, nei. Det hund og katt. Ja. Det var hund og katt, spesielt etter vi fikk sykehuset. Da gikk det fra vondt til verre, for å si det sånn. Det var innbitt hat i mange år. Men nå har det begynt å gi seg. Vi har fått tunnel og bedre veier, og mange av de jobber på sykehuset selv. Og, Både smitta. Men det er ekstra stemning når det er fotballkamp mellom Førde og Florø på 16. mai. Da. Ja, jeg har fått det med meg da, at det var litt kiving da. Ja. Det har det. Og nå skal vi faktisk møtes igjen. Så hvis du har anledning og tid 16. mai i år, så blir det enten Førde eller Florø. Det går så revholdene i Florø. Ja, og da du med oss. Da har jeg fått med seg David Vatne på en del intervju og sånt der. Så jeg tenker, da blir du vår. Ja, jeg vattnet godt, sånn som. Men jeg var med på en fotballkamp der oppe. De har jo med seg så engelske, var det en gang i år eller noe, legendariske. I Florø, ja. Og da skulle jeg være med på, det var lenge siden jeg spilte fotball. Så, men jeg gav jo alt. Ja. Og fikk kramp i begge beina, måtte krype ut. Da var en flause. Jeg klarte ikke å reise meg. De hadde ikke båret jeg kunne hente med, du måtte krype ut. Nei, det var ingen, de trodde det var humor. Men det var jo ilt som far. Men da traff jeg jo noen av de der store engelske spillerne. Ja, for det vel Old Boys fra Liverpool, mener jeg. Ja. Ja. De har litt connection der, for de har en fra Florø som flyttet ut og bort til Liverpool og driver pub der borte, og i hug av Liverpool-sportet. Ja, det er derfor de har fått det til. Jeg tror det at det der er, de har... Og så er det noen kort vei rett over damen der, bort. Ja. Det er sikkert da så et eller annet, jeg vet ikke. Nei, men uansett, nå må vi vel komme til opp innen timen, tror ikke du det? Jeg kan ikke forstå noe annet. Nå lyser det i alle lampene. Ja! Er det rødt? Ja, nå er det rødt. Det er julerødt. Ja, nå er det jul. Nå er det jul. Ja, da er det. Men ikke lenge før det lytter nå. Nei, det er ikke det. Nei, men jeg håper veldig vi får til noe, at vi kan få dere med på festivalen vår på Trøkk & Trøkk. At vi må ta opp med så her karene mine. På sin trøkk. Ja, det kan bli klart. Ja, det var kjekt da. Og hvis vi hadde klart å ta et rennefart med ferger opp i dokken der, og fått dere i tørrdokk, da hadde det vært det. Opp i gakken. Ja. Og så har vi faktisk vært litt sånn at vi har prøvd å boke disse bandene som er, der er greie og folkelige artister på en måte. For det er så mye kjekkere å arrangere med folk som ikke går og forlanger ditten og dutten og datten og er sure og vanskelige. Nei, vi har vel lite en rider. Jeg ser før meg at vi kan sikkert dele en øl eller to oppå ferget også. Jeg har, når jeg går klabbesrynde, da har jeg må ha en tom vaskebøtte og et glass vatten. Ja. That's it. Noen skal jo ha konjak fra et annet land. Ja, og ingefærbrus. Vi kjørte jo et halve fylke nå sist. Noen skal ha mer enn andre på en måte. Det smitter litt med stemninger på, altså et sånt arrangement og altså festival, det er viktig at det er god stemning i alle ledder, at det er gøy. Ja. Det er det. Det er såpass mye jobb med det, at det må være mye moro inn i også, skal det. Det er verst da. De blir jo ikke mye lykkeligere av de som får cognac fra et annet land heller. De er jo stort sett surere jo mer ofte, de skal ha. Ofte dette der. Dette er merkelige greier. Du ser på de som begynner å bli skikkelig rike og sånn, og ut og reiser på flyplasser, hotell og sånn, og du vet, der er han der som har. Du ser det, det er ikke et smil å hente der i gården. Nei, jeg passer på å ta litt lav betaling. Ja. For ikke bli sånn. Og akkurat det er sikkert god musikk å gjøre til de som skal sitte med budsjettet våre. Kanskje, kan du kløppe litt i greien? Kan hende vi kan legge inn både klabbetrynet og salusvinskretten og ausekarene på hver sine dager, sånn at vi har deg her i 3 dager. Det har du ikke fått dumt. Nei? Da, og da blir det jo i hvert fall ikke dyrt, sant? Når du får en sånn, hvis det er billig i utgangspunktet, og så blir det... Ja. 3 ganger billig, vært jo litt. Ja.
Fan, telefonen min ringer i ett. Vi skal på fest i dag, visst man. Åja. I dag? I dag også. Dagen før Littla. Dagen før dagen. Ja. Ja. Ja, nei, dette er, du vet, når du begynner å unge og mine helger og dine helger og sånn, og familie. Og du er der. Du, ja, og da blir det liksom det rareste dagen, så klaffer plutselig, ja. Liksom. Men da får den benytte sjansen, og den... Nei, hvis du tenker sånn at du skal spare penger på å lavere kondom, så helt ikke da i lengden. Faketen at ikke vi vågde oss frem på med den her Andresen her. Dette kunne ja. Blitt jækla godt. Ja, kan du si. Men tror du han hadde fått hjerteproblem, kanskje? Hvis han hadde en godt voksen sånn oppe i Sundfjord. Ja, ja. Han har jo diabetes fra før, så han har jo en del underlige sykdommer, synes jeg. Ja. Men dere, nå har jeg tigget litt rabatt også, med han også, kanskje, hvis det liksom... Ja. Det er ikke umulig. Ja, for jeg kunne jo kanskje forhandle litt med barnet. Altså, det er jo... Hva var Olufen sa? 200 000, var det det? Ja. Og han, sonen han sa det. Men det var jo tvillinger, da. Ja. Det var kanskje ekstra dyrt. Ja. Han gav seg plutselig, han. Ja. Ja, men han var noe vel godt voksen. Ja, han var jo det. Ja. Han var jo geniforklart. Hæ? Han var jo geniforklart, han. Geniforklart? Geniforklart, ja. Ja. Genierklart. Ja. Men han holdt seg jo i munn og navelen og knene av han, så det var jo ja, ja. Ikke så veldig mye. Annet enn underbuksehumor. Nei. Nei, men det er morsomt det. Ja, det blir ikke leit av det. Nei, ja, jeg begynner å glede meg. Jeg håper at vi kommer i land på alle tre. Altså både Klabbetryn og Eusekaren og samme syskene. Rett opp i gaken. Ja, bongas. Og det blir da første helga i august, hvis vi får rett. Akkurat. Ja, 5.-6. rundt her. Det høres ut som det kan. Ja. Bli en krangel med madamen som var ferie igjen i år igjen. Ja. Nei, men uansett, det var helt utrolig kjekt å ha deg her. Ja. Årets julepresang. Timen gikk fort. Ja, det gjorde det. Absolutt. Så kan det hende vi får litt PS hvis dette kommer på lufta. Bare går du. Men, ja. Vi er vant til det. Ja, vi tåler det. Nei, men tusen takk, og et riktig godt nyttår til deg og dine. Takk i like måte. Ja. Til dine og begge. Ja. Begge dine. Og med det så takker vi for i dag. Skål! Skål, skål, skål.